Oh, hi, du, warte. Oh. Hei, du er sikkert her for Spillkonsernets julekalender, du. Velkommen til uke nummer 5. Som du vet så kjører vi en konkurranse hver dag fremover der du har mulighet til å vinne herlig Spillkontoret swag og en Xbox på julaften. Say what? Hver dag har du 5 svaralternativer og 12 timer på å svare. Vi har allerede hatt første trekning i går, der en heldig vinner stakk av med en Spillkontoret t-skjorte og en caps. Nå på søndag har vi helt ny trekning med helt nye premier, og for å fortelle oss litt mer om det, har vi Petter. Det stemmer, Dan. Denne uka her så er det en fet SK-genser og en Spillkontoret lua som er premien. I tillegg er du selvfølgelig også med i trekningen av en Xbox One S med 500 GB lagring, en fet ekstra kontroller, et offisielt stereo headset, 1 års Xbox Live abonnement, i tillegg til en haug med spill. Du vinner også en t-skjorte, en genser, lua og caps ifra Spillkontoret sin nettbutikk. Jeg skulle ønske jeg også kunne delta, men sånn er det bare. Nå, over til dagens konkurranse. Hvilken Gangbis-video er dette klippet fra? Dette var ikke min. No furries are allowed here. Dra meg opp! Forferdelig heiser, da. Så dere den! Go me! Yes! Hva video var det fra? Linket til konkurransen finner du i beskrivelsen. Gå inn der, velg det svaralternativet du mener riktig, og send det inn innen 12 timer. Ikke glem at for hver dag du sender inn riktig svar, så er det større sjanse for at du vinner premien nå på søndag, men også på julaften. Hvis du har noen questiones, så kan du lese i beskrivelsen. Der står det mer informasjon om denne konkurransen. Tusen hjertelig takk for at du så på denne julekalenderåpningen. Vi håper du har en fin dag, og at du koser deg, og at du husker å like, kommentere og abonnere, og at du kanskje kan lage en god...